Leksjon 1. Balanse mellom arbeid og liv. Morgen, Anna. Hvordan klarer du å balansere jobb og privatliv i disse dager? Hei John, det er litt utfordrende, men jeg finner måter å få det til å fungere. Hva med deg? Jeg prøver å sette klare grenser. Jeg slår av jobbvarsler etter arbeidstid. Det er smart. Jeg har begynt å planlegge meg tid i kalenderen min. Det hjelper meg å lade opp. Flott idé. Hva gjør du i meg-tiden? Jeg liker å lese eller gå en tur. Det er forfriskende. Hvordan bruker du nedetiden? Jeg liker å se dokumentarer. De er underholdende og informative på samme tid. Det høres interessant ut. Jeg burde sjekke ut noen dokumentarer. Noen anbefalinger? Jeg så nylig en om romutforskning. Det var utrolig. Leksjon 2. Favoritt-type mat. Hei, Anna. Hva er din favoritt-type mat? Hei John, jeg elsker alt krydret. Meksikansk mat er min favoritt. Hva med deg? Jeg er en stor fan av italiensk mat. Pastaretter er bare best. Italiensk mat er deilig. Har du en favoritt-pastarett? Jeg elsker spaghetti carbonara. Den kremete sausen er uimotståelig. Hva er din favoritt-meksikanske rett? Taco, definitivt. Jeg elsker å tilsette mye salsa og guacamole. Høres velsmakende ut. Har du noen gang prøvd å lage dem hjemme? Ja, det har jeg. Det er gøy å eksperimentere med forskjellige ingredienser. Lager du italiensk mat? Det gjør jeg. Jeg liker å lage hjemmelaget pizza med ferskt pålegg. Det høres fantastisk ut. Vi burde ha en matkveld og dele oppskriftene våre. Flott idé. Det ville vært morsomt å utforske ulike retter sammen. Leksjon 3. Bilpleiesamtaler. Hei Anna, godt å høre at du har fått fikset bilen din. Hvilken mekaniker gikk du til? Hei John, jeg dro til Davis Auto Repair. De gjorde en fantastisk jobb. Det er flott. Hvilke problemer hadde du med bilen din? Bremsene lagde en merkelig lyd, og de fikset det raskt. Jeg hater når det skjer. Forklarte de hva som var galt? Ja, de sa at det bare var en liten justering. Det er fint å ha pålitelige mekanikere. Absolutt. Jeg ser alltid etter anbefalinger. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse? En gang dro jeg til et sted som overbelastede meg for enkle reparasjoner. Det er frustrerende. Jeg sammenligner alltid priser før jeg bestemmer meg. Leksjon 4. Planlegging fremover. Hei Anna, hva med å møtes klokken 13? Det burde gi oss nok tid til å forberede oss. Hei John, 13 høres bra ut. Hva må vi forberede oss på? Vi må ferdigstille presentasjonen for møtet. Har du startet din del? Ja, jeg har utarbeidet lysbildene mine. Jeg må bare pusse dem opp. Hva med din?
Jeg er nesten ferdig også. Jeg trenger bare å legge til noen bilder. Synes du vi bør øve sammen? Definitivt. Å øve vil hjelpe oss til å føle oss mer selvsikre. Hvor skal vi møtes? Hva med kaféen nede i gaten? Den er stille og har god kaffe. Perfekt. Jeg kan ta med meg den bærbare datamaskinen. Skal vi møtes litt tidligere for å ta en drink? Sikker? La oss sikte på 12:30 da. Det gir oss tid til å finne oss til rette. Leksjon 5. Skolerutine. Morgen, Anna. Hva er morgenrutinen din før skolen? Hei, John. Jeg tar på meg klærne og tar en rask frokost. Hva med deg? Jeg pleier å ta skolebussen etter frokost. Det haster alltid. Jeg sykler til skolen med broren min. Vi prater om timene våre. Hva studerer du? I klassen min har vi matte og naturfag. Matematikk er utfordrende, men interessant. Jeg liker også vitenskap. Vi lærer om økosystemer, dette begrepet. Det høres fascinerende ut. Har du noen favorittemner på skolen? Jeg elsker historie. Å lære om fortiden er så spennende. Hva med deg? Jeg liker litteratur. Å lese forskjellige historier åpner for nye verdener. Leksjon 6. Unngå hverdagen. Hei, Anna. Jeg trenger virkelig en pause fra kjas og mas. Hei, John. Jeg forstår det godt. Jeg vil rømme til et sted hvor det er fredelig. Nøyaktig. Hva slags sted tenker du på? Et sted med natur, kanskje en hytte ved sjøen. Hva med deg? Jeg vil gjerne ha en stranddestinasjon. Lyden av bølger er så beroligende. Det høres perfekt ut. Har du et bestemt sted i tankene? Jeg tenker på en liten øy. Det ville vært fint å koble fra en stund. Jeg er enig. En digital detox kan virkelig hjelpe oss med å lade opp sinnet vårt. Definitivt. Vi burde planlegge en ferie sammen en dag. Det ville vært så gøy. Leksjon 7. Shopping for eventyr. Hei, Anna. Jeg gleder meg til å shoppe og forberede meg til eventyret vårt. Hei, John. Jeg også. Hva har du tenkt å kjøpe? Jeg trenger noen nye tursko og en ryggsekk. Hva med deg? Jeg ser etter et kamera for å fange alle de vakre øyeblikkene. Flott idé. Har du en bestemt modell i tankene? Jeg tenker på en kompakt en som er lett å bære. Har du sjekket noen butikker? Ja, jeg fant en butikk som har gode anmeldelser. Vi burde gå sammen. Høres gøy ut. Vi kan sammenligne priser og hjelpe hverandre med å velge. Nøyaktig. Dessuten er det alltid morsommere å handle med en venn. Sikkert. La oss lage en liste over alt vi trenger før vi drar. Guard plan. På den måten vil vi ikke glemme noe viktig. Leksjon 8. Planlegging av aktiviteter. Hei, Anna. Jeg ville vise til planene våre.
Har vi en timeplan i resepsjonen for ditt arrangement? Hei John, ja, jeg sjekket tidligere. De har alt organisert. Det er flott. Når starter den første aktiviteten? Det begynner 10:00. Vi burde ankomme litt tidligere for å ordne oss. Avtalt. Jeg liker å være punktlig. Hvilke aktiviteter ser du frem til? Jeg er spent på workshopen om fotografering. Hva med deg? Jeg gleder meg til fotturen. Å utforske nye stier er alltid spennende. Ja, det er det. Og naturen vil være fantastisk for fotograferingen din. Definitivt. La oss sørge for at vi har alt utstyret vårt klart kvelden før. Leksjon 9. Forskningsferdigheter. Hei Anna, hvordan kan vi bli aktive og effektive forskere i klassene våre? Hei John, jeg tror det begynner med å stille de riktige spørsmålene. Hva synes du? Absolutt. Å stille klare spørsmål fører til bedre forskningsresultater. Det er også viktig å bruke pålitelige kilder. Vi må vurdere informasjonen vi finner. Høyre. Det er viktig å skille mellom troverdige og ikke-troverdige kilder. Har du noen tips for å håndtere vanskelige spørsmål fra studenter? For å håndtere vanskelige spørsmål planlegger jeg å holde meg rolig og tenke før jeg svarer. Det er en god strategi. Å ta et øyeblikk kan hjelpe oss med å gi et gjennomtenkt svar. Ja. Og det viser elevene at det er greit å ta seg tid til å tenke. Nøyaktig. Å oppmuntre til kritisk tenkning er nøkkelen til effektiv læring. La oss inkludere disse ideene i neste leksjon. Leksjon 10. Håndtere klasseromsutfordringer. Hei Anna, hva synes du om å håndtere klasseromsutfordringer? Hei John, det er definitivt viktig å ha strategier på plass. Hva foreslår du? Jeg tror det kan hjelpe å bygge sterke relasjoner med elever. De trenger å føle seg komfortable. Absolutt. Når studenter stoler på oss, er det mer sannsynlig at de engasjerer seg. Jeg tror også det å sette klare forventninger fra start er avgjørende. Ja, det er med på å skape et strukturert miljø. Hvordan håndterer du forstyrrelser? For forstyrrelser prøver jeg å ta dem rolig og omdirigere fokus. Det er en smart tilnærming. Å holde seg rolig er et godt eksempel. Nøyaktig. Jeg tror på å oppmuntre til positiv oppførsel. Hva med vanskelige temaer? Jeg synes det er nyttig å skape et trygt rom for diskusjon. Det oppmuntrer til åpenhet. Flott poeng. La oss også dele disse teknikkene med våre kolleger. Leksjon 11. Globale problemer. Hei Anna. Det er alarmerende hvordan de gir næring til terrorens fanatisme og plager livene til millioner i splittede nasjoner over hele verden. Hei John, jeg er helt enig. Det er hjerteskjærende å se virkningen på uskyldige mennesker. Hva tror du forårsaker denne typen ekstremisme? Jeg tror mangel på utdanning og muligheter spiller en stor rolle. Folk henvender seg ofte til radikale grupper av desperasjon. Det gir mening.
Tilgang til utdanning kan styrke enkeltpersoner og hjelpe dem med å finne bedre veier. Nøyaktig. Å fremme fred og forståelse er viktig. Har du lest noen artikler om tiltak som hjelper på dette området? Ja, jeg leste om samfunnsprogrammer som fokuserer på ungdomsengasjement. De har som mål å tilby alternativer til vold. Disse initiativene er viktige. Det er oppmuntrende å se innsatsen gjøres. Hva tror du enkeltpersoner kan gjøre for å hjelpe? Å øke bevisstheten og støtte organisasjoner som fremmer fred kan gjøre en forskjell. Hver liten bit teller. Absolutt. Kollektiv handling kan føre til betydelige endringer i våre lokalsamfunn og utover. Leksjon 12. Tips for nybegynnere. Morgen, Anna, det er imponerende. Noen tips til nybegynnere som ønsker å forbedre ferdighetene sine? Hei John, helt klart. Tren regelmessig og vær tålmodig med deg selv. Fremgang tar tid. Godt råd. Hvor ofte anbefaler du å trene? Ideelt sett hjelper daglig praksis med å bygge konsistens. Selv korte økter kan være effektive. Det er gjennomførbart. Hva med å sette mål? Å sette seg små, oppnåelige mål holder deg motivert. Det er givende å se fremgang. Jeg liker denne ideen. Har du noen spesifikke mål du jobber med? Jeg fokuserer på å forbedre skriveferdighetene mine. Jeg prøver å skrive litt hver dag. Det er et fantastisk mål. Jeg burde gjøre noe lignende for å forbedre kommunikasjonsevnene mine. Definitivt. Å dele arbeidet ditt med andre kan også gi verdifull tilbakemelding. Det skal jeg huske på. Oppmuntring fra jevnaldrende kan være veldig motiverende. Leksjon 13. Forhandlingsstrategier. Hei Anna, å skape et positivt miljø for forhandlingene våre er avgjørende. Hei John, jeg er helt enig. En god atmosfære kan føre til mer produktive diskusjoner. Hva tror du er noen nøkkelelementer i et positivt miljø? Aktiv lytting og respekt er viktig. Alle skal føle seg hørt og verdsatt. Nøyaktig. Å opprettholde en rolig oppførsel kan også bidra til å lette spenningene. Ja. Det er viktig å holde fokus på løsninger fremfor problemer. Avtalt. Ved å følge disse prinsippene kan vi sikre en mer vellykket forhandlingsprosess. Definitivt. Jeg tror det å etablere felles grunnlag også kan styrke vår posisjon. Det er et godt poeng. Å finne felles interesser kan fremme samarbeid. Leksjon 14. Historiske perspektiver. Hei Anna, har du noen gang tenkt på bildet av menneskene som bodde og jobbet langs Mississippi-elven? Hei John, ja. Det er fascinerende å vurdere deres daglige liv og kamper. Hva skiller seg ut for deg? Resiliensen og ånden i lokalsamfunnene er imponerende. De møtte mange utfordringer, men fortsatte å trives. Absolutt. Elva var både en ressurs og en utfordring for dem. Hvordan formet det kulturen deres? Det påvirket deres økonomi og livsstil, og koblet dem til handel og reise.
Definitivt. Musikk, mat og tradisjoner gjenspeiler også regionens rike historie. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan disse elementene utviklet seg over tid. Jeg også. Å utforske lokale historier kan gi slike verdifulle innsikter i deres erfaringer. La oss planlegge å lese noen bøker eller se dokumentarer om det. Leksjon 15. Reiselogistikk. Hei Anna, hvis du vil utforske landskapet, kan du ta buss eller tog til nærmeste by og deretter leie en bil for å komme deg rundt. Hei John, det høres ut som en flott plan. Hvor lang tid tar det å komme til byen med buss? Det tar vanligvis rundt 2 timer. Naturen er vakker underveis. Hyggelig. Å leie en bil gir deg mer fleksibilitet. Vet du hvilke utleiefirmaer som er tilgjengelige? Ja, det er noen få alternativer på stasjonen. Det er best å bestille på forhånd, spesielt i høysesongen. God idé. Jeg vil ikke gå glipp av å utforske. Hvilke steder anbefaler du å besøke? Det er noen fantastiske nasjonalparker i nærheten og sjarmerende små landsbyer å oppdage. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å fordype meg i naturen og lokal kultur. Jeg også. Vi bør planlegge reiseruten vår sammen for å få mest mulig ut av turen. Leksjon 16. Ledelsesstrategier. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på effektive ledelsesstrategier. Har du noen ideer? Hei John, ja. En viktig strategi er å involvere teamet i beslutningsprosessen. Det øker moralen. Avtalt. Å styrke ansatte kan føre til bedre resultater. Hva med å diskutere dette med teamet vårt? Det er en god idé. Å samle inn deres innspill kan gi verdifull innsikt. Hvilke emner bør vi ta opp i diskusjonen vår? Vi kunne fokusere på aktuelle utfordringer og idédugnadsløsninger sammen. Perfekt. På den måten føler alle seg inkludert og investert i prosessen. Nøyaktig. I tillegg oppmuntrer det til samarbeid og styrker teamdynamikken. Jeg ser frem til å se hvordan disse strategiene vil forbedre arbeidsflyten vår. Leksjon 17. Mindfulness-øvelser. Hei Anna, har du noen gang prøvd å starte med bare noen få minutter med mindfulness hver dag? Hei John, ja. Det er en fin måte å komme seg inn i praksisen på. Hva fokuserer du på? Jeg liker å fokusere på pusten. Det hjelper med å rense tankene mine og redusere stress. Det er en god tilnærming. Jeg synes det er nyttig å sette et bestemt tidspunkt hver dag for mindfulness. Definitivt. Konsistens gjør det lettere å utvikle vanen. Hvor lenge pleier du å trene? Jeg starter med 5 minutter og øker den gradvis. Hva med deg? Jeg startet med bare 3 minutter og sikter nå på 10. Det er utrolig hvor mye det hjelper. Det er det virkelig. La oss dele tips om hvordan du holder deg motivert i praksisen vår. Leksjon 18. Vekstpotensial. Morgen, Anna. Har du vurdert hvordan vi kan understreke vekstpotensialet vårt i det kommende møtet? Hei John, definitivt.
Jeg tror det vil hjelpe å vise frem prestasjonene våre. Avtalt. Jeg vil nevne utvidelsesplanene våre og den positive innvirkningen på samfunnet vårt. Det er et godt poeng. Å fremheve suksesshistoriene våre kan inspirere til tillit. Nøyaktig. Vi bør også diskutere fremtidige mål og hvordan vi planlegger å nå dem. Ja. Å sette klare mål viser vår forpliktelse til vekst. Jeg tror det vil slå godt an hos publikummet vårt. Absolutt. La oss forberede noen bilder for å støtte presentasjonen vår. God idé. Visuelle elementer kan gjøre poengene våre mer overbevisende og minneverdige. Leksjon 19. Jobbkvalifikasjoner. Hei Anna, synes du det er rettferdig å gjøre en jobb selv om andre mennesker vil være mye bedre kvalifisert for den jobben? Hei John, det er et vanskelig spørsmål. Noen ganger kan det handle om å få erfaring, ikke sant? Ekte. Jeg synes alle fortjener en sjanse til å bevise seg selv, selv om de ikke er de mest kvalifiserte. Nøyaktig. I tillegg kan ulike perspektiver bringe nye ideer til bordet. Ja. Selvfølgelig ønsker vi alle å hjelpe teamet vårt til å lykkes. Det handler om samarbeid. Jeg er enig. Å oppmuntre mindre erfarne medlemmer kan føre til vekst for alle involverte. Har du noen gang vært i en situasjon der du måtte gå opp til tross for at du følte deg underkvalifisert? Ja, definitivt. Det var utfordrende, men jeg lærte mye. Hva med deg? Samme her. Det presset meg til å utvikle ferdigheter jeg ikke visste jeg hadde. Leksjon 20. Sikkerhetssjekkpunkter. Hei Anna, så du den nye sikkerhetskontrollen ved inngangen? Hei John, ja. Det er ganske merkbart. Tror du det forbedrer sikkerheten? Absolutt. Det er viktig å sikre alles sikkerhet på offentlige steder. Jeg er enig. Det kan imidlertid være upraktisk. Har du opplevd lange køer? Ja, det har jeg. Men jeg tror det er en nødvendig forholdsregel. Hva er dine tanker? Jeg tror det er en god balanse mellom sikkerhet og bekvemmelighet. Høyre. Det er viktig å føle seg trygg samtidig som det er lett å få tilgang til steder. Nøyaktig. Kanskje de kan forbedre prosessen for å minimere ventetiden? Det ville vært ideelt. Effektiv sikkerhet kan utgjøre en stor forskjell for alle. Leksjon 21. Aktuelle hendelser. Morgen, Anna. Hørte du om de nylige protestene som har skjedd i byen vår? Hei John, ja. Det har vært over hele nyhetene. Hva synes du om dem? Jeg tror det er viktig for folk å si sine meninger. Protester kan skape forandring. Absolutt. Det er en måte for samfunnet å gi uttrykk for sine bekymringer. Vet du hvilke spesifikke saker de protesterer på? Jeg tror det hovedsakelig handler om sosial rettferdighet og miljøpolitikk. Det er kritiske saker. Det er inspirerende å se folk komme sammen for en sak. Ja, enhet i et fellesskap kan være sterkt. Har du tenkt på å delta?
Jeg har ikke bestemt meg enda, men jeg vurderer det. Det kan være en god læringsopplevelse. Leksjon 22, reise viktig. Hei Anna, når du pakker for en tur, hvilke nødvendigheter glemmer du aldri? Hei John, definitivt en bærbar lader. Det er en livredder når du reiser. Flott idé. Hva med en nakkepute for komfort på lange reiser? Absolutt. En nakkepute gjør en stor forskjell under flyreiser eller bilturer. Hvilke andre ting synes du er must-have? Jeg pakker alltid en gjenbrukbar vannflaske. Å holde seg hydrert er så viktig. Bra samtale. Snacks er også avgjørende for lange turer. Hva er din favoritt-reisesnacks? Jeg elsker stiblanding. Det er sunt og lett å bære. Hva med deg? Jeg foretrekker granolabarer. De er raske og gir meg energi når jeg trenger det. Leksjon 23, klienttilkoblinger. Hei Anna, har du noen gang tenkt på hvor viktig det er å opprettholde et positivt kundeforhold? Absolutt, John. Det kan virkelig gjøre eller ødelegge en bedrift. Hva tror du er nøkkelen til et godt forhold? Jeg tror kommunikasjon er viktig. Å holde kundene informert viser at vi setter pris på tiden deres. Det er sant. Regelmessige oppdateringer kan forhindre misforståelser. Hvor ofte synes du vi bør ta kontakt? Jeg vil si minst en gang i uken, avhengig av prosjektets tempo. Hva med å håndtere klager? Det er viktig å behandle klager raskt. Det viser at vi bryr oss om deres opplevelse. Hva er din tilnærming? Jeg prøver å lytte først og deretter tilby løsninger. Det er viktig å få dem til å føle seg hørt. Nøyaktig. Empati spiller en stor rolle. Synes du vi bør tilpasse interaksjonene våre? Definitivt. Å bruke navnene deres og huske detaljer gjør en stor forskjell. Høyre. Det gir et personlig preg. Har du noen gang brukt oppfølgingsundersøkelser? Ja, de kan gi verdifull tilbakemelding. Det hjelper oss også å forbedre tjenestene våre. Sikkert. Å engasjere kunder etter prosjektet kan holde forholdet sterkt. Hvordan følger du vanligvis opp? Jeg sender en takkepost og ber om deres tanker om arbeidet vårt. Det åpner for fremtidige prosjekter. Leksjon 24, lokale herligheter. Morgen, Anna. Har du prøvd noen ny lokal mat i det siste? Ja, jeg hadde den mest fantastiske tacoen i går. Hva med deg? Jeg oppdaget et fantastisk sushisted. Den hadde så fersk fisk. Høres deilig ut. Jeg elsker hvordan lokalmat reflekterer kulturen. Hva synes du vi bør prøve videre? Hva med å utforske litt gatemat? Det er ofte det mest autentiske. Flott idé. Gateselgere har vanligvis unike oppskrifter. Har du noen favoritter? Jeg liker virkelig banh mi-smørbrød. Kombinasjonen av smaker er utrolig. Jeg har hørt at de er flotte. Jeg vil gjerne prøve en. Hva er din favorittdel med lokal mat?
Jeg tror det er opplevelsen. Det er alltid gøy å spise der lokalbefolkningen spiser. Ja. Og det føles mer knyttet til fellesskapet. Har du prøvd noen desserter? Å, absolutt. De lokale bakverkene her er himmelske. Jeg er også en stor fan av desserter. Vi bør organisere en mattur snart. Det høres ut som en deilig plan. Å utforske nye smaker er alltid spennende. Leksjon 25, tropiske eventyr. Hei, Anna. Har du noen gang vurdert en tropisk ferie? Ja, jeg elsker ideen. Strender og natur er så forfriskende. Noen spesifikke anbefalinger? Hvis du elsker strender, er Hawaii fantastisk. Naturen er fantastisk. Jeg har alltid hatt lyst til å besøke. Hvilke aktiviteter anbefaler du der? Snorkling er et must. Det marine livet er levende og mangfoldig. Det høres fantastisk ut. Jeg liker vannsport også. Hva med fotturer? Absolutt. Det er vakre stier med utrolig utsikt. Jeg vil gjerne utforske fossene. Har du et favoritttursted? Kalalaustien er uforglemmelig. Det er utfordrende, men verdt hvert steg. Høres ut som et eventyr. Hva med lokalmat mens vi er der? Definitivt prøve poke bowls. De er friske og fulle av smak. Enorm. Jeg kan ikke vente med å oppleve den lokale kulturen også. Det er den beste delen, å fordype oss i den lokale livsstilen. Leksjon 26, kulinariske opplevelser. Hei, Anna. Har du utforsket noen nye retter i det siste? Ja, jeg prøvde fantastisk indisk mat. Krydder var utrolige. Indisk mat er full av smaker. Jeg elsker variasjon. Hvilke retter prøvde du? Jeg hadde smør, kylling og hvitløk nå. De var deilige. Gode valg. Jeg liker å prøve forskjellige regionale retter. Noen andre retter du anbefaler? Thai-mat er også fantastisk. Balansen mellom søtt og krydret er perfekt. Jeg er enig. Hva er din favoritt-thai-rett? Jeg elsker virkelig pad thai. Det er så tilfredsstillende. Hva med deg? Jeg er en fan av grønn curry. Den er rik og aromatisk. Vi bør definitivt prøve å lage noen av disse rettene sammen. Det ville vært gøy. Matlaging kan være en fin måte å lære om ulike kulturer. Absolutt. I tillegg kan vi nyte resultatene sammen. Hva annet synes du vi bør utforske? Kanskje en matfestival? Det er en fin måte å prøve mange smaker på en gang.